Klar. En. To. Kjør. Vi er i gang med dagens første ponniløp. En Pippi Olympia som da stod alene på strek, tar føringen ut fra start fra 60 meter tillegg og jager to Theobald og tre Grace fra Hubertus. En Pippi Olympia I føringen da, med passering en runde igjen. Den fortsatt med en knappe 60 meter til to Theobald som har tatt inn litt, har en 10 meter til tre Grace fra Hubertus. Første sving da med en Pippi Olympia. Sander Øvstad er kusk. Nærmest litt bakfra det gjør to Theobald og Eli Melby Eitun. Og slutt det første da gjør tre Greisfjord Bertus og Oliver Klebe. Ut på bortre langside med en Pippi Olympia. Avstanden fortsatt en 60 meter til to Theobald som har en 10-15 meter nå til tre Grace fra Hubertus. I føring da en Pippi Olympia som snart har gjort unna halve løpet. Leder fortsatt med en 60 meter til to Theobald. Første fem gikk på 3.12 nå. Med en Pippi Olympia I front. Vi som har nå to Theobald nærmer seg litt den bakfra gjør tre Gris fra Hubertus. To Theobald som må passes litt I dag. Har 500 meter igjen av løpet da for en Pippi Olympia. Ned mot siste sving. Avstanden tilbake til to Theobald har faktisk økt. Nå opp I en 70-80 meter. To Theobald som har tre Greis fra Hubertus på utsiden. Greis fra Hubertus I ferd med å overta plassen tidlig I siste sving. Men det langt, langt frem til ledende I en Pippi Olympia når Vi nærmer oss oppløp I dagens første ponniløp. Inn på oppløp da med en Pippi Olympia som kommer I ensom majestet. Langt tilbake til tre Greis fra Hubertus som andre som tredje nå, to Theobald. Pippi Olympia som ser ut til å ha full kontroll på dagens første ponniløp. Neste skal man følge nå en fullstendig bråstopp eller en galopp på oppløpet. En Pippi Olympia. Tre Greis fra Hubertus som andre har rykket til seg en 3-4 lengder til to Theobald. Inn mot mål da en Olympia og Sander H. Offstad går inn til en solklar seier I dagens første ponniløp. En Pippi Olympia som vinner med en ca. 60 meter til tre Greis fra Hubertus som annen. Vi 20 meter tilbake til tredje gjesten to Theobald.